som visste, men han ville frem. Kom inn på en liste, politiker, popstjerne, kongeminister. I dag han landets statsminister. Konge og keiser, Napoleon, Hitler. Noen får navn, andre får titler. Den store, den gode, den grusomme hete. Vårt lands største mann heter Haakon den Fete. Han solgte keiserens nye klær. Han dyrker penger som vokser på trær. Han kjendis og alle vet det. Alle venner med Haakon den Fete. Spiser for lite, røyker for mye. Vil kule ned, men gidder ikke bruke. Han på bærtur og alle vet det. Men ingen kan tenne på Haakon den Fete. Blir det hit eller bom?